Dette to av verdens ypperste hurtigløpere. Og vi legger til Shani Davis og Denny Morrison. Og vi har Bøkko, så har vi vel nevnt de som verdens beste holder andre. Ja, Tøre. Oi, han var uheldig her, Sven Kramer. Men tok seg pit inn igjen I den innersvingen. Men klarer ikke helt å følge med Fabris på de første 300. Men det bare to meter å snakke om. 23.9 på Fabris. Ja, og det tidligere tidligere smaker enn Kauke. Så kjører han nesten opp I ryggen på Kramer på vekslingstiden. Nå det Fabris som har tatt overtaket. Hvem sterkest på de to siste rundene? Det det handler om. Han kjemper som en løve I ytre Sven Kramer nå. Tappte nok noen meter også på denne runden. Her kjører Fabris alt han har fra start. 26.2 av begge 50.1. Ja, tidligere etter Kautek. Det det nå, Kramer. Hvis du kjører skikkelig nå på vekslingssiden, så kan du klare det. Han gjør det også. Men klarer han virkelig å nærme seg noe særlig? Litt var det kanskje. Fabris går en god ytre. Kramer nærmere. Det handler om de siste 400 meter. Men det Fabris som har siste indre. Og det kommer han til å tjene på. Og han kommer til å få ryggen til Sven Kramer på vekslingssida. Og det betyr jo enormt. Men han sliten Fabris nå. Og Sven Kramer kjører I kjent stil på slutten. Men han må nok finne seg I at Fabris kommer. Åh, nesten nedpå Fabris. Men han har holdt seg på beina. Han klarer å holde Kramer bak seg. Men det blir bare med et par meter. Det verden. 1.44 så jeg. Jeg antydde tidligere at vi kunne få en vinnertid under 1.45. 1.44.72. Oi, oi, oi. Men Kramer, han har nok med denne fantastiske 1500 meter. Han taper, men han tar seieren på forskudd her. Han seierherren. Han forventer at han tar Fabris med så mye på, på 10.000 meter I morgen, at seieren hans. Ja, ja, Kramer skal gå først. Men du, verden for en 1500 meter dette har. Fabris viste seg som den sterkeste nok en gang. Tar sin andre distanseseier. Men Kramer så nære at mesterskapet totalt sett, det virker litt kjørt for italieneren denne gangen. Ja, med den styrken Kramer har vist på de lange distansene I år, så skal det godt gjøres noe å tro av Kramer. Ja, du verden hvor Dan Kramer har jobbet godt med 500 og 1500 meter denne sesongen, og klart å bevare styrken på de lange distansene. 1.44.72 lyder den nye mesterskapsrekorden.